Her eksploderer en bombe på en travel markedsplass I byen Jos I Nigeria tirsdag. Minst 118 mennesker ble drept og 56 såret. To bomber gikk av kort tid etter hverandre og var så kraftige at flere bygninger I området kollapset. Redningsmannskapene frykter at det fortsatt kan ligge flere ofre I ruinene. De fleste av de drepte skal være kvinner. Nigerias president Goodluck Jonathan fordømmer angrepet og kaller det en ondskapsfull handling. Myndighetene mistenker at det islamistgruppen Boko Haram som står bak. Det den samme gruppen som bortførte 270 skolejenter I april.